da skal jeg vise dere en sånn kjapp sånn skutvideo, og da viser jeg dere bare hele skuten min. Altså deler til deler. Ok, da bare starter jeg inne med... Ok, da starter jeg med gripsa. Da har jeg noen ODR grips. En, ja, på begge sider her. Og så har jeg en Tilt Scout T-bar. Så jeg tar 10. Ja, og så har jeg et Supreme klistremerke, og så har jeg Tilt, og så har jeg Skate Pro. Og skulle meg falle ned helt. Å nei. Ja, så har jeg en Tilt SS-klapp. Så har jeg Tilt headset. Har jeg en Urban Art Bone Deck. Har jeg en Tilt Tomahawk Fork. Noen Tilt hjul. Tilt stage hjul. Oi, det er laget lyd. Ja, det er egentlig hele skitten min. Den er veldig bra å bruke. Og så er det bare å kommentere i kommentarfeltet om dere har lyst til å se noen flere sånne videoer om skutt, da. Om dere har lyst til å se meg kjøre. Siden det er bare å spørre og skrive i kommentarfeltet og skrive om dere har lyst til å se mer skuttvideoer, da. Altså om jeg viser skuten min, eller om jeg kjører. Det er bare å kommentere, så gjør jeg det. Ok, ha det!